Lurva er for det første fiskeredskap som brukes for å fiske, ta fisk. Det ligner ganske på en håv, men en veldig stor håv da. Dimensjonene er ofte flere titalls meter. Så det blir en håv med ofte lange armer, kanskje 50 eller 100 meter, og så en høyde på 2-10 meter. Og så settes den ned på bunn. Det begynner nå gjerne slik at fisker ser fiskestim på ekkolodd. Og så setter han snurrevad og tau rundt fiskestimen. Det vil si først setter han tau kanskje 1000-2000 meter. En endt i blåse, og så seiler vi her rundt. Og så setter vi ut noten med sine lange armer, og så fortsetter vi med neste tau. Og da har vi omringet fisken her på med tau og snurva. Og så dras snurven da i gjennom stimen for å ta fisk. Og brukes i Norge veldig mye på torskefisk. Torsk, hise, sei. Ellers flatfisk, rødspette, veldig effektiv, og kanskje at det er redskapet som er mest effektiv for å ta flatfisk. Kanskje helste fordelen er akkurat dette med effektiviteten. At du lokaliserer, og så får du raskt inn ganske gode mengder med fisk, og du gjør det raskt og effektivt. Du får fisk med god kvalitet. Ja, det er alltid problemer med alt. Og en av ulempene er det samme som med fordelene, det vil si effektiviteten. De tar ofte veldig store fangster, flere titalls tonn, og registrert i fangstdagbøker over 100 tonn. Og det gjør at de sliter bruk, de får dårlig kvalitet, det tar lang tid å håndtere sånt. Og kanskje har ikke de plass ombord. Og så er det en viss sikkerhetsrisiko når det har så store fangster. Noen båter som har nesten gått ned og ødelagt utstyr for store summer. Så vi kan komme i konflikt. Enkelte områder er det slik at for eksempel torsk og hyse er i lag. Du har kanskje kvote på torsk, men ikke hyse eller omvendt. Og da er det greit å kunne selektere. Så er det noe selvsagt plast. Det er mye plast i snurva, og spesielt i tauene som drar seg til bunn og slipes. Så her er det mikroplast. Vi bruker mye undervannskamera for å filme det som foregår i snurva. Og så er det noe sånn sammenligningsforsøk, for eksempel med seleksjon. Observere eller måle antall småfisk som går ut med snurva. Og så når vi er ferdig med den observasjonsbiten, da er det å komme med løsninger, kreative løsninger for å løse problemet. Og det fortsetter gjerne som fangstsammenligning. Vi har et testredskap, og så har vi et kontrollredskap. Fisken i havet er en felles ressurs som vi skal høste på en forsvarlig måte. Og det er for eksempel å ikke ta småfisk. Han skal få lov å vokse og gite. Og så er det en del arter som ikke er lov å ta. Rødliste arter, fredede arter, som vi ønsker ikke å fange. Det overordnede målet er bærekraftig fiske, men det må være lønnsomt.